Liten rapport fra gulrotbedene her. I år så tok jeg i bruk ny lærdom, og det ser ut til å virke ganske bra. Problemet har vært i mange år, eller hvert år egentlig, mye vassarve i gulrotbedene. Så det har vært litt av en jobb å luke hvert år. Men så var det en kar som så på YouTube eller hvor det nå var, som ga meg et tips, eller til alle som ville ha det. Må først dyrke vassarven. Og det gjør man altså så snart stien er borte. Så legger man klar plast over området der man skal dyrke gulrot. Så dyrker man vassarven. Når den er kommet opp og er blitt ganske sånn synlig, så tar man en gassbrenner, og så brenner man rett og slett bort vassarven. Så gjentar man den prosessen der en gang til, for å være sikker. Og når det er gjort da, så kan man lage små furer til gulrotfrøene. Og dem sår man da sånn, med sånn passelig avstand som man bare klarer. Det er jo litt vanskelig, selvsagt, men blir den for tett, så må man bare gå og tynne etterpå. Nå kom jeg veldig sent i gang med gulrota i år. Jeg fikk faktisk ikke sådd før 28. mai. Og det var på grunn av pinseriet, som var ganske kald og sur, så jeg ventet til den var over. Så 28. mai, i dag er det 14. eller 15. juni, og gulrota har faktisk spirt bedre enn den har gjort noen gang. Og jevnt og fint, så det ser veldig bra ut. Så her blir det nok fin avling, hvis man bare klarer å holde gulrotflua borte, men den har vi aldri vært plaget med. Så jeg satser på at det blir en fin avling i år. Nå er gulrota kommet såpass bra at jeg kan gå i gang med å tynne her. Og når jeg tynner, så skal jeg vattne, og så skal jeg legge over fiberduken igjen. Det som er viktig å passe på hvis man vil unngå vassarven og andre ugress, er at man ikke roter for mye i jorda, for da kommer det nye frø opp som spirer. Så etter hver runde med plast og brenning, så roter jeg ingenting i jorda. Jeg bare lot det være som det var. Det eneste jeg gjorde, det var å lage furer for gulrotfrøene. Og det ser ut til å ha lyktes veldig bra, for her er det veldig lite vassarve sammenlignet med årene før. Men nå er jo vi i den heldige situasjonen at vi har en jordkjeller som vi lagrer alle grønnsakene i. Og vi har faktisk veldig fine gulrøtter fra i fjor, sånn at vi skal nok klare oss til de her nye avlingene er klar ut til i høst en gang. I år så gjorde vi et lite eksperiment. Vi lagret gulrota i litt fuktig sagflis. Tidligere har vi brukt både mosse og sand. Det har jo fungert det også, men så bra som sagflis har fungert i år, det har ingen av de tidligere metodene gjort. Så det kommer nok til å bli sagflis deretter. Det er ganske sikkert.